Battle Ram, let's go! Woohoo! Kom igjen, Battle Ram! Gå inn! Hallo, folkens, og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag så skal vi kjøre på med noe som heter Grand Battle Ram Challenge. Og her er det da mulig å få låst opp det nye kortet som kommer ut på Clash Royale, og det er da Battle Ram. Jeg har da fått en god del Battle Rams. Jeg har faktisk 212, og jeg venter til jeg får 500, og så bare oppgraderer jeg alt sammen. Og så skal vi ha det gøy. Men uansett, vi skal ta noen kamper med Battle Ram Challenge. For det er mange som har lurt der ute hvordan Battle Deck man kan bruke for å vinne Grand Battle Ram Challenge. Så la oss gå inn, og så skal jeg vise det første Battle Decket jeg bruker. Jeg har da brukt det her. Det er da Battle Ram, Giant, Executioner, Tombstone, Electro, Wizard, Log, Lightning og Mega Minion. Og det andre battledecket jeg skal bruke etterpå, det er da Dart Goblin i stedet for Mega Minion. Jeg har blitt da veldig forelsket i Dart Goblin. Utrolig morsom å spille. Så jeg anbefaler deg sterkt å levele opp Dart Goblin. Ekstremt morsomt å spille. Ok, da har vi null kamper som vi har gjort. Vi skal gjøre første nå. Men først og fremst vil jeg si tusen hjertelig takk for 10.000 abonnenter. Det er helt sprøtt, og vi bare når så mye i visningstall og likes på videoene. Dere er helt fantastiske. Clash Royale Norge er bare... Dere er helt råe. Alle er bare superfine. Så fortsett med det. Legg en like på videoen, og kommenter nedenfor videoen også. Ok, da kjører vi på. Jeg er så gira. Jeg er så gira på å vise dere hvor awesome Battle Ram er. Ok. Grand Battle Ram Challenge. Da kjører vi på. Så det som er greia her når du bruker det battledecket her, sørg for at du alltid har masse eliksir før du dropper. Så nå hadde jeg 10 eliksir, og så dropper jeg. Og så venter jeg. Jeg fortsetter ikke å droppe, for det kan hende han rusher på andre siden. Og da er det greit å ha eliksir til å defende med. Der kommer det Executioner, og vi kan kanskje bruke... Skal vi gjøre det? Ja. Nei, jeg ble nesten usikker. Nå har jeg 10 eliksir. Men vi dropper. Vi dropper. Vi dropper Lightning, og så går vi inn med Log. Får fjernet der. Og der kommer det Mega Minion. Se her, vi har jo allerede gjort skade på tårnet. Og nå regner vi at han har litt sånn småpanikk, for nå mister han Mega Minion, og han mister Ice Golem, tror jeg. Jo da, han kommer nok til å miste Ice Golem her. Og så skal vi bruke da Battle Ram-kortet som overraskelse. Du bruker ikke den for å angripe hele tiden, men du overrasker fienden med Battle Ram. Ok, da slenger vi ut Tombstone. Han har heller ikke brukt Battle Ram, så han kommer nok til å prøve å overraske meg med å bruke Battle Ram. Ok, så der ja, der kommer Bødderen. Åh, han er grisdekk. Han er faktisk... Det er det sykeste kortet i Clash Royale. Det må være Bøddel. Det er helt crazy. Og der kommer han. Jeg ble overrasket. Der fikk jeg charge damage på meg, noe som er... Litt sånn småskummelt, men vi har da Lightning, men bommer vi på Lightning? Nei, vi bomba faktisk på Lightning. Vi skulle egentlig fått ned Electro Wizarden også. Jeg tror dette går bra. Vi får nok gjort bittelitt grann skade. Ok, Electro Wizard. Ok, ok. Nei, nei! Å nei, nå er jeg litt sånn småredd. Nå er jeg litt småredd her. Nå er Bødderen her. Royal Giant og Electro Wizard. Ja, ser veldig skummelt ut. Vi mister nok tårnet, men vi mister aldri håpet. Vi mister aldri håpet, folkens. Jeg har 311 håp igjen, og spørsmålet er, skal jeg bare rulle inn lightningen? Nei, jeg gjør ikke det. Nå er jeg veldig forsiktig. Selvfølgelig kommer det... Vi må få stoppet Ram. Der, ja. Og Tombstone er faktisk det beste kortet til å stoppe Battle Ram. Ok, vi bruker lightning. Nå håper jeg... Ja! Vi traff! Vi traff Executioner! Han droppet Executioner! Oi, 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 når jeg droppet Lightning. Jeg visste faktisk ikke at han skulle droppe et kort til. Jeg mister tårnet mitt, jeg også. Helt i orden. Helt i orden. Royal Giant kommer nok til å forsvinne her. Og jeg tror ikke vi skal gjøre noe med Royal Giant. Vi bare ignorerer Royal Giant og går full fokus på venstre side. Ok, Executioner mot Electro Wizard. Ja, vi vet nok hvem som vinner der, ja. Ok. Og nå skal vi bruke... Nå skal vi bruke Battle Ram, vet du. Nå skal vi inn. Nå skal vi inn og gjøre skade. Ok, nå går vi inn. Woohoo!
Ok, kom igjen. Bare få charge av det tårnet ned. Så lenge vi klarer å charge tårnet, hva er det som skjer? Åh, battle rammet der var. Ok, vi gjør litt skade, men det her kan se fort skummelt ut. Å nei. Å nei. Vi kan ikke ta på det her nå. Ok, nå dropper jeg elektrolysert. Håper jeg vi virkelig får gått inn der. Skal vi gå inn med battle ram? Eller skal vi vente bittelitt grann? Jeg tror det er lurt å vente. Vi vet aldri med de gærne folka her. Ja! Og der brukte den. Oi, oi. Nå trenger jeg faktisk Electro Wizard til å hjelpe meg her. Skal vi prøve å gå inn? Jeg tror vi prøver å gå inn, ja, for nå er det... Nå må vi gå bananas. Der, ja. Skal vi gå inn? Kom igjen, gutta boys! Ok, nice. Jeg tror vi klarte det. Jeg tror vi klarte det. Nei! Nei, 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 det skjer, det her skjer ikke, det her skjer ikke, ass. Nei, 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 det her kan ikke skje. Vi må få tombstone opp. Og der kommer battle ram, og vi trenger log for å vinne. Vi trenger log. Jeg dropper log. Come on! Yes! Yes, og der vinner vi kampen. Oi, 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 jeg blir så gira. Jeg blir så gira når jeg spiller Grand Challenge, i hvert fall når det er battle ram challenge. Men det var da første battle-dekket. Vi vant første kampen, og så nå skal vi skifte over til Dart Goblin, yes. Give me that Dart Goblin. Sånn ja, fantastisk. Ok, det var Battle League 1. Vi vant første kampen, og så hopper vi til andre kampen. Og så ser vi om vi vinner med Dart Goblin. Ok, hvor er kjempen min? Altså Giant. Dropper da Tombstone. Bovler. Bovler er... Det er faktisk et veldig bra kort. Det brukte jeg ganske lenge. Ok, vi bruker Executioner mot Bovler. Vi vet jo hvem som vinner 1v1. Det er da Bovler. Men nå må vi finne på noe veldig lurt her. Oi. Oi, oi, oi. Nå håper jeg virkelig at vi klarer å få ned Giant Bomb. Å nei. Jeg håper ikke vi mister det. Jo, nei, dette var bra. Dette var veldig, veldig bra. Fantastisk. Kjører på med Electro Wizard. Kan jo prøve log. Så vi ser om dette fungerer. Og der kommer det faktisk Giant. Og det der hadde jeg aldri gjort. Putta Gianten sånn for å blokke. For nå går vi inn med Battle Ram. Battle Ram, let's go! Woohoo! Kom igjen, Battle Ram. Gå inn! Ja! Så dere det, eller? Der brukte vi faktisk Battle Ram og tok det tårnet. Og vi kan egentlig bare si god natt til han duden her. Jeg tror han har gitt seg. Har han gitt seg? Vi har, ja. Det var det feteste Battle Ram charge jeg har gjort noensinne. Det var kjempekult. Det var super, super kult. Skal vi ta en battle deal med samme battle deck med Dart Goblin? Skal vi skifte ut Dart Goblin? Nei, vi tar en battle til. Kanskje vi klarer å vinne 3 kamper. Det hadde vært kult. La oss gjøre det. Vi tar en kamp til. Hva har dere syntes om Battle Ram-kortet, folkens? For dere som har det kortet, er det bra? Eller er det dårlig? Legg en kommentar nede for videoen, og skriv hva dere syns. Ok, siste kampen, folkens. Ønsk meg lykke til. Hashtag hype i chatten, eller i kommentarfeltet. Det hadde vært kult. For å se hvor mange som har sett helt til slutt. Helt til slutten av videoen. Ok. Vi har da Dart Goblin bak der. Spesielt. Ok, nå dropper vi Lightning. Nå dropper vi Lightning. Men dessverre, så kommer vi til å smake... Oi, oi, oi. Det var litt dumt, Lloyd. Det var veldig dumt at jeg putta... Å nei. Og der kommer Battle Ram. Duden tuller ikke. Han er skikkelig seriøs. Får vi ned Pekkan? Å, herlighet. Så mye damage Pekkan gjør. Akkurat ikke klarte jeg. Jeg klarte akkurat ikke å stoppe Pekkan. Jeg trodde jeg skulle klare å stoppe Pekkan der. Der kommer det log. Men vi mister aldri håpet. Som jeg sier, vi mister aldri håpet, og vi fortsetter, fordi alt kan snu seg når det kommer til, dobbelt eliksir. Så kan alt snu seg. Alright. Kjempen, er du klar? Er du klar for å gå inn? Ok, vi dropper Giant.
Og så ser vi hva han dropper. Sikkert, og der kommer det en sånn der ekkel pekka. Ekle pekka. Hvordan skal vi stoppe deg, ja? Bro! Come on, man. Å, herlighet. Nå kommer vi til å dæve, tror jeg. Den der pekka der kommer til å bare slå ned liksom det tårnet mitt. Så det betyr at vi slenger ut en tombstone, og vi håper da selvfølgelig at tårnet klarer å jobbe ned pekkaen. Å, nei. Gjør vi det? Rekker vi det? Please? Åh, nice. Ok, nå har vi dobbelt eliksir. Nå er det på tide å gå full pup. Jeg har 900 HP igjen. Come on, come on, come on, come on. Og der mister vi Dart Goblin. Jaha. Se, han her er ekkel da. Han er skikkelig ekkel! Han går jo, han attacker jo fra alle, begge sider. Er det mulig? Er det mulig, si? Okay, nå går vi inn med Battle Ram på venstre side. Vi overrasker luden med Battle Ram. Og der dropper han faktisk pekka! Det betyr at han dabber. Det gjør det. Det betyr at han dabber nå, tror jeg. Jeg tror det. Nei. What? What? Det er 1000 hopp igjen, jo. Bro. Ok, hva skal vi gjøre nå, folkens? Battle Ram. Så vi håper på at det er battle... Åh, din gris! Men! Ok. Jeg har 400 opp igjen. Jeg har 400 opp igjen. Vi slenger ut Electro Wizard. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Ok, vi prøver Battle Ram. Vi prøver Battle Ram. Vi prøver å få ned det tårnet der nå. Pekkan! Forsvinn! Herregud. Herregud! Hva er det som skjer? Herla meg igjen. Nei, vi dæver! Nei, der tappte vi. Der dunka hjertet veldig, veldig fort. Men det er det hele for i dag. Sørg for at du legger en kommentar nede for videoen. Og sett en like på denne videoen, for det betyr utrolig mye. Og folkens, tusen hjertelig takk igjen for 10.000 abonnenter. Vi nærmer oss 11.000 allerede. Og jeg bare gleder meg til å se hvor reisen kommer til å bringe oss. Så tusen hjertelig takk, så ses vi neste gang. Ha det godt da.